til torsdagsklubben direkte fra Smuget i Oslo. Ta godt imot kveldens programleder, Silje Stang. Torsdagsklubben direkte fra Smuget i Oslo. Også i kveld kan dere der hjemme delta. Ring inn hvis dere har synspunkter på noen av kveldens temaer. Nummeret er 829 13 013. Og på slutten av sendingen så vil vi la noen av dere få slippe til. Men først, som vanlig, må vi få inn våre faste klubbmedlemmer. Her er Thomas Gjertsen. Hei, Silje. Hva? Det er en ting jeg må ta opp med deg. Ja. Jeg ble ganske overrasket da jeg leste Dagbladet i går. Jaha. Se her nå. Hvis vi skal få lagt ut bildet. Dette var fint. Der, ja. Kulturkjendiser kjøper Smuget, står det her. Og så er det bildet av deg og Otto, Ingvar Ambjørnsen og Jan Eggum. Dere da har kjøpt dere inn i Smuget. Vi har kjøpt oss inn i Smuget. Det var ingen som tenkte på å spørre meg om jeg ville være med. Egentlig så hadde vi faktisk tenkt at dette skulle være hemmelig, Silje. Og nå vet Ingvar har plappret. Det er jo... Det er som med sånne dopur, ikke sant? Sitter nede i Hamburg litt småskev, og så får han litt press fra journalisten, så bare lekker han som en sil. Det er helvete, altså. Ja, altså, han må streite seg opp hvis han skal være med på dette prosjektet her. Nytter ikke. Men det betyr at det ikke er innpass for meg i gutteklubben grei. Nei, altså, for å være helt ærlig, Silje, dette er den naturlige gjengen. Det er Otto og Ingvar, meg, det er liksom... Det er bare et tidsspørsmål før du ryker ut her nå, Ingvar sitter i midten og fyrer et spørsmål. Du får bare leve med deg. For å være helt ærlig med deg, Silje, ideen til dette her fikk vi jo da vi så at du, i et oppslag i avisen, at du og andre kjendiser kjøpte Scotchman. Vi kan se på det. Nok en av Smugets eiere. Ta godt imot vårt andre faste klubbmedlem, Otto Jespersen. Hei. Føles det godt å sitte i en stol man selv eier? Yes. Føles herlig. Jeg gjør det. Jeg har jo sett meg ut, og jeg vet ikke om jeg er akkurat en stol, men jeg må innrømme at jeg har sett meg ut en del innbo og løsøre som omtrent tilsvarer den verdien jeg har puttet inn i selskapet, så jeg vet hva jeg skal plukke meg til høsten når vi går kunk. Men det har jo vært en ganske spesiell uke for deg. Først var det premiere med stor fest etterpå, og du kjøpte Smuget, og alt var bra. Og så kom det et oppslag i Se og Hør. Ja, finner jeg det ikke her, men vi får vel lagt ut. Ukjent fortid som hippie er overskriften. Og så står det, den kontroversielle komikeren innrømmer narkotikabruk. Hva har du å si til det? Ja, hva skal jeg si? Jeg er klar over at det er litt kilent nå som jeg har begynt en ny jobb i TV 2 og sånt nå, men jeg hadde jo egentlig tenkt å fortelle det til Valdebrok da. Men hver gang jeg gikk forbi kontoret hans, så satt han der inne med sånn magnum plastflaske med øl og en sigarett som var i ferd med å brenne seg inn mellom fingrene hans, og halvsov, og da syntes jeg liksom jeg kunne komme. Da syntes liksom ikke jeg at jeg kunne komme trekkende med mine små problemer, hvis du skjønner. Men er du bitter på Se og Hør nå? Ikke si jeg er bitter, jeg er kanskje litt mer skuffet over at jeg ikke har greid å spa opp mer. Dette er jo tross alt bare toppen av isfjellet. Jeg har jo gjort veldig mye som jeg angrer på i mitt liv, som ikke de har greid å få tak i. Jeg var jo rådgiver for Taliban-grillen på begynnelsen av 80-tallet også. Jeg var forlover for Øystein Hedstrøm. I det hele tatt. Skikkelig svart rulleblad. Men nå er jo ikke narkotika det eneste Se og Hør trekker frem. Det står jo i artiklene at du har mishandlet broren din. Det høres jo ikke helt bra ut. Nei, altså jeg var jo veldig voldelig i hele oppveksten. Og jeg var ganske røff mot brutteren. Det var jeg. Og jeg er egentlig veldig glad for at jeg sitter her i dag. Men tenk på det som skjedde oppe på Årvoll. Det kunne like godt vært meg, ikke sant? Så...
Men jeg og broren min, vi har skværet opp nå. Så jeg er jo og besøker ham på Sunnaas i hvert fall en gang i måneden. Det er alltid like hyggelig å komme ut der. Jeg har med rett i koppen suppe, så jeg skrur på varmtvannskranen og gir den. Klunk, og da ser jeg liksom at det glimter til en slags lykke og gjenkjennelse i øynene hans. Så jeg drar derfra, så alltid veldig, veldig god følelse inn, og det varmer veldig, synes jeg. Det var bra å få det oppklart. Da er det klart for kveldens første gjest. Han kommenterer sport på TV, men tar seg likevel godt ut i shorts. Ta godt imot keepertrener Erik Thorstvedt. Ja, keepertrener for landslaget som ikke kvalifiserte seg til VM i år. Gruer du deg til å sitte hjemme og se på? Nei, jeg kommer sannsynligvis til å reise bort uansett. Bare finne et annet land og rett og slett spør om de trenger en keepertrener. Men i tillegg så kommenterer du jo ekspertkommentator på Kanal+. Viktig å understreke det med ekspert. Ekspertkommentator, ja. Er det en krevende jobb? Det er jo en krevende jobb, synes jeg. Altså, fotball har jeg jo bare sett et par ganger tidligere. Jeg kjenner ikke så mye til idrett. Og det er klart at det blir jo snakk om ting du ikke har peiling på. Det kan være krevende, så jeg bløffer meg gjennom. Du, Erik, en ting jeg må bare si mens jeg har deg her. Hver gang jeg sitter og ser på landskamp på TV, ser dere gutta på sidelinjen, deg og Aabrekk og Sembo og sånn, så tenker jeg alltid, nå må dere støtteapparatet bytte sjampo. Det er snart ikke et hårstrå hjemme på tredjebenken. Du er jo... Det er bare et tips, altså. Ja, men bare for å ta tag i den. Vi har byttet sjampo, men vi har gjort det innbyrdes. Det er jo det som er vårt problem. Det som er problemet. Sånt kan ofte bety litt for resultatene, ja, for håndballjentene. Sleit som faen. Marit Breivik fikk nye tenner. Nå vinner alt. Det betyr noe, skjønner du? Jeg lurer på om det er en luseepidemi som går i området, men... Tenker du på luseepidemi? Jeg tenkte på at det er så jævlig mange snauklifte folk der, så da oser det litt sånn lusekura hele gjengen, men tenk på en ting, Erik. Du er jo trener for bare én mann på laget av alle. Er det litt størst, synes du? Det er for så vidt en av de beste jobbene, vil jeg påstå. Ja, altså, du har lite å gjøre, for å si det sånn. Mye fritid. Tenk om du holdt på med Grodås, for eksempel, da følte du deg mer som en slags støttekontakt enn 10%. Jeg satt jo mest på benken, så da var det første gang jeg snakket om gåtrening, liksom, og så begynte å trille litt ball etter hvert. Litt stegvis, ja. Men over til noe helt annet. Du kan sitte litt nærmere, Erik. Det er veldig fint. Jeg har fått beskjed om før at jeg alltid skal be gjesten sitte nærmere. Så bare, det er hyggelig. Ja, er alt i øynene da? Ja, det er fint å bli så... Du er komfortabel, og vi kan gå videre. Helt unnskyld. Da Jagland ble syk, så skapte jo Bård Tufte Johansen stor furore. Med kyllingstuntet sitt på TV2-nyhetene, men et par dager senere så skjedde det noe på TV2-sporten jeg tenkte vi skulle ta en titt på her. Så Fredrik Vinsnes og de to var vel alt i alt de som er best i dag. Jeg skulle være så snill i sånn! I Bårds tilfelle så var det jo et mediesatirisk spark til pressen. Hvem var det du ville ramme her? Dette var bare et utslag av et ekstremt oppmerksomhetsbehov. Men jeg må jo si at for min del så var det en liten bismak, for jeg var på det tidspunktet ikke klar over at Bård Tufte Johansen hadde gjort sin kyllinggreie. Sånn at jeg synes det var genialt, og så kommer det frem etterpå da. Så det er sånn som er surt. Surt. Vi må få inn kveldens andre gjest. Hun er rødtoppende svar på Ellen Arnstad. Ta godt imot redaktør i Bladet L, Signe Fardal. Velkommen. Takk. Det som gjør det litt ekstra hyggelig å ha deg som gjest, er jo at du er sjefen til Vanessa, konen til Thomas. Ja. Synes du Vanessa har gjort et godt valg? Jeg synes etter at vi hadde debattert dette her på ganske mange redaksjonsmøter gjennom hele senhøsten i fjor, så kom vi vel til at hun har gjort et kjempebra valg.
tror vi da. Ja, det håper jeg virkelig. Så faen heller, det sto mellom Ole Klemetsen og meg. Ikke for å virke blærete, men hadde blitt deppa hvis det ble han. Jeg håper du skjønner. Ja, vi snakker om en bokse med 8 fingre, som er pensjonert. I likhet. Maria sier at du holder litt flere runder. Jeg gjør det. Det er kanskje det som gjør det. Jeg gjør det. I likhet med Otto her, så har du en fortid på politikkens ytterste røde fløy. Hvordan havnet du i moteverdenen? Tja, det var vel egentlig en hel rekke tilfeldigheter, for så vidt. Den gangen så var det noe med å komme seg vekk fra det politiske ståstedet, som var det viktigste, og så endte man det både her og der, liksom. Men jeg har jo beholdt rødfargen, da, for å på en måte markere hvor jeg står. Jo, den er jo din naturlige. Ja, ja. Altså, det er ikke noe. Mange Silje spurte meg først, før du skulle komme, om du farget håret, men jeg sa at det gjør du ikke. Nei, nei, nei. Vanessa har jo sett henne naken, hun vet at det er den samme fargen som du. Møter på fredager, og da er vi nakne, ja. Så derfor så... Nakenmøter. Men ellers så jeg at du representerte bladet ditt L på pressekonferansen på Slottet i forbindelse med forlovelsen til Märtha Ari. Og jeg tenkte vi skulle se på hvordan det gikk da du stilte et spørsmål. Det kan kanskje virke som du var litt opptatt av å komme overens med paret. Kan du se det her? Fardal, deretter nummer 42, Voie fra Vårt Land. Gratulerer fra L også. Det er rørende vakkert. Ari Behn uttalte i Dagbladet, tror jeg, ganske lenge før i alle fall offentligheten visste noe om dette kjærlighetsforholdet, at Märtha Louise er landets mest sexy kvinne. Var det før eller etter møtet hjemme hos mor i Moss? Lenge før. Kanskje. Akkurat verdens mest kritiske spørsmål. Nei, men vi jobber jo i likhet med alle andre redaksjoner selvfølgelig på å få dette parret intervju med dette parret, og jeg tenkte kanskje at det, og jeg tror det hjalp, fordi jeg tror de likte veldig godt det, at de ble minnet, eller alle ble minnet på at han jo helt siden nesten barnsben av har vært egentlig ganske opptatt av Märtha Louise. Det hadde ikke vært en unik mulighet å komme med litt systemkritikk. En litt sånn ordentlig slå et slag for republikken. Og, ja. Synes du ikke det? Jeg er ferdig med det, ja. Beklager, Signe, bare det der at de driver nå og insinuerer at du ikke har journalistisk integritet. Det er bare noe Vanessa og jeg ikke har peilet på. Vi har ikke noe med det. Bare si det er bare noen syke tanker Silje har kokt opp i det inne lille hjernen sin. Det kan jo ikke ha noe med den gangen vi kåret det til best kledde mann. Vi vet, det er som Vanessa sier til meg hver gang før vi legger oss, makan til sjef med journalistisk integritet, det skal du møte lenge til. Best kledde mannen og sånne ting. Ja. Hva skal egentlig til for å bli tatt i betraktning der? Hvor man liksom bruker tusenvis av kroner på klær hvert år, ja, så det ingen som ser det en gang, liksom? Nei, jeg tror kanskje det er kunsten å mekse dyrt og billig. Jo, men hvordan blir du lagt merke til? Du må ligge med noen i redaksjonen, har du ikke skjønt det? Men ut av det har vi jo et så stort utvalg at vi må jo ha noen kriterier utover det. Signe kan komme med tips etter sending. Nå må vi erklære torsdagsklubben for åpnet, for vi skal til dagens overskrifter. Natt til lørdag braker det løs igjen. Vinter-OL, denne gangen i Salt Lake City. Hele den norske OL-troppen er på plass, og allerede i dag ble det kjent at en av de russiske langrennsjentene er tatt i doping. Signe, kommer du til å skryte på deg en forkjølelse og se OL-sirkuset fra sofakroken? Ja, hvis de sender overføringen av bridge-turneringen, så tror jeg nok det, ja. Hvem er du mest opptatt av? Nei, altså, jeg synes egentlig jeg gleder meg litt til å ikke se på OL, da. Jeg synes egentlig det blir litt mye. Men det kan jo være at et og annet vil pirre min nysgjerrighet, men jeg tviler litt på det. Signe, stå på for jobben sin, sier det. Stå på for L 24-7. Du skal være glad for at du hele tatt har giddet å komme hit og tilbringe en time med oss, så skal jeg rett opp på jobben etterpå. Sånn er det. Jeg er så lykkelig for det, Silje. Erik, med fotballlandslaget inne i en bølgedal, er det surt å se at snørrete skiløpere får så mye ros? Ja, absolutt. Det er, altså,
jeg har ikke den store sansen for sånn, det du kan få snø ned i nakken og sånt. Det har jeg ikke noe respekt for det hele tatt. Litt sånn skeptisk også i forbindelse med at det er dop. Altså det er utrolig mye dop i langrennsporten. Er det ikke noe av det i fotball? Nei, det er ikke det. Men vi bidrar ikke akkurat til saken når vi sender Håkon Magnus og Mette Marit over. Jeg er ferdig med prestasjonen. Ja, for det er forskjell på ski og fotball, egentlig. Du har jo et ganske avslappet forhold til dop, men tar du like lett på doping? Jeg er for doping. For jeg mener at hvis du kan få den femmila ned under en time, så er det mye. Et par blodpropper i målområdet er jo heller ikke operaktig. Vår underholdningsdel, mener du? Ja. Thomas, du har alltid vært opptatt av kunstløp. Hvilke andre grener kommer du til å bruke tid på? Nei, i år er jeg litt sånn signet at jeg føler litt som oppvisningsgren i år. Det er ikke kødd, det er jo bridge som ja, er oppvisningsgren. Ja, og det kan jo bli litt spennende akkurat der. Ja. Det har jo vist seg at bridge-miljøet ofte er mye røffere enn man tror på det. Ja. Når en idrett er oppvisningsgren, så prøver idretten å liksom vise seg fra sin beste side. Og her må man jo innse at det norske bridge-laget har vist seg fra en litt dårlig side. Det er ikke noe tvil om. Men den tyske... Jeg skulle hatt en avis her. Ja, hva har du tenkt på? Ja, nei, men jeg har... Skal jeg kjøpe den? Nei, men vi har den sikkert liggende inne der. Den tyske OL-stjernen Anni Friesinger sier i VG i dag at ingenting er så sexy som en skøyteløpers bakende. Erik, er det opprørende at folk blander erotikk og sport på denne måten? Ja, men dette har jo skjedd i uminnelige tider. Sånn i fotballgarderober og sånne ting, så det kan ofte være en litt sånn erotisk lada stemme. Så det er en uskreven regel i fotballmiljøet at mister du såpe i dusjen, så bøyer du ikke ned og ta den. Det er ikke bare i fotball, altså i bryting også synes jeg blandingen er litt vel påtrengende. Altså, jeg mener liksom, altså, parterposisjonen, da er det jo bare en tynn trikot som skiller den fra god gammeldags analseks. Ja. Noe tvil om det? Nei. Det var sånne rare tanker inn i hodbyten, merker jeg. Det var jo mye sex i idretten før også. Tenk på Grete Weiss, for eksempel, når hun var på topp. Hun radmager i kroppen, litt sånn Lolita-aktig musefletter som slang når hun løp av kraftig hårvekst under armene. Det var ikke å kjimse av det heller. Da må vi avslutte OL-diskusjonen, for vi må innom en liten ting før vi går i reklame. Thomas, jeg vet du har vært ute med kameraen igjen. Forrige uke sjekket du gjestfriheten hos folk i Groruddalen. Hva har du på hjertet i dag? Nei, altså, jeg synes folk har blitt utrolig egoistiske i våre dager. Og for noen år siden så holdt Gro Harlem Brundtland en fantastisk flott tale til det norske folk om nabokjæringa. Kjæringa som tør å stikke nesa seg bort i andre saker, selv om man ikke nødvendigvis har noe med det. Vi kan se litt på den talen. Uten innsatsen til alle som bryr seg, ville samfunnet vårt bryte sammen. Nabokjæringer som følger med og kjefter når noen får juling eller blir mobbet, er der ikke lenger. Vi må få folk til å bry seg om hverandre igjen. Det er ikke så farlig å engasjere seg i andre som folk tror. Altså, der ser du, altså, nå er liksom folk har glemt det. Nå er det bare meg, meg, meg hele tiden. Nå har jeg sett liksom at jeg tør å bry meg. Jeg har sett på NRK Stoltenberg-serien, det Borettslaget, så parodierer liksom å gjøre litt narr av sånn holdningen til Ann Narvestad som bryr seg på folk og sånn. Det er en sånn fiksjonsserie, men jeg er opptatt av dette her i virkeligheten, jeg, Silje. Det er ikke tull. Jeg er virkelig opptatt av dette, så jeg har da tatt meg en runde og virkelig engasjert meg litt skikkelig. Men du har engasjert deg i nærmiljøet ditt? Nei, altså nå bor jeg i et villastrøk, og der er det litt langt til naboen og sånn, så det er... Og veldig sånn ressurssterke folk og sånn, så det er liksom ikke et sånt egnet sted for å bry seg. Men jeg har gått til en blokk nede i Oslo sentrum, jaha, og der dreier jeg ned så ofte jeg kan og prøver å bry meg mest mulig. Vi kan ta en titt på det. Hallo? Skal dere parkere her, eller? Ja, for det er ikke lov å parkere her. Sånn, ja. Hvem er det som har satt den her? Jeg vet ikke. Du vet ikke? Jeg har ikke peiling. Hva? Jeg har ikke peiling. Du
Papp skal i midten. Pappen skal i midten. Også papir til venstre. Papir til venstre. Helt bort. Venstre, venstre, bort der. Skal han gå rundt her alene? Har du tenkt å parkere den vogna der nå, eller? Hvorfor står det parkering forbudt da? Selv om du er kjeldig, så må du slappe av litt av det. Ja, men det er ikke noe med det. Jeg gjelder plutselig ikke ordensreglene nå, da, for at... Vi har fått beskjed, du. Det er snakk om biler som ikke skal parkere her. Ja, vel, så buss skal du parkere her. Det er greit å snakke om. Gro holdt en tale for mange år siden om nabokjæringa, om å bry seg litt. Det handler ikke om bare meg, meg, meg hele tiden, vet du. Gå tilbake sånn og sende en klage, du. Jeg skal sende en klage, ja, det skal jeg love deg. Du, har dere fått godkjent all pynten på verandaen av borettslaget? Det er radioen som stopper. Det har ikke vært noen klager på det. Spiller ikke så høyt. Skal jeg vise deg hva jeg kan ha? Her er det. Skal vi se. Sett deg alt for høyt! Her er min nabo! Hvor er dere på vei nå? Ja, da er det rett hjem. Er det ikke det? Nei, det er ikke det. Er det ikke det? Møkta går det å bo i. Folk holder seg ikke til husordensreglene, vet du. Hallo? Hallo? Hva for noe? Ta det som bare gidder å bare ta og trekke fra gardinene. Trekke fra gardinene? Ja. Sånn at det er åpent, sånn at folk er litt interessert til å følge med hva som skjer der inne. Nå er klokka over 12. Det er på tide at alle kommer til ro. Kan du lukke opp? Hva? Jeg sier, er det noe bråk her? Som bråker er dere jo, men... som ringer på når folk har lagt seg. Her er det stille og fredelig. Jo, men du... Nei, ringer ja, men ringer ja, men du, hør der. Skal det være negativt å bry seg nå? Jeg skal sjekke at det er litt ro her. Ja, det var det til du kom. Herregud. Skal det å bry seg nå, skal det være negativt? Herregud, for et samfunn vi lever i. Direkte fra Smugget i Oslo. Dere der hjemme kan fortsatt ringe inn hvis dere har synspunkter på noen av kveldens temaer. Mot slutten av sendingen så lar vi noen av dere få slippe til. Men nå skal vi til ukens klipprunde. Ja, i ukens klipprunde så har hver av gjestene funnet noe som de har lagt særlig merke til den siste tiden. Otto! Du kan begynne. Det er Otto. Ja, jeg vet. Det er ikke Otto. Jeg har sagt Otto hele livet, og det har jeg tenkt å fortsette med. Ja, du har ikke kjent han så lenge. Nei, men jeg har kjent andre Ottorer. Ja, men han uttales Otto. Otto. Ja. Du vil helst det selv. Med O, ja. Ja, greit. Otto, da vinner du. Ja. Jeg fant en søt sak her som egentlig dreier seg om å gå nye veier når det gjelder å produsere tre, altså riktige leker, da. Altså leker som er laget av tre. I disse plasttider. Da fant jeg dette oppslaget her. Det er en dame som, eller et ektepar, som rett før jul opplevde at noen hadde lagt denne på trappen deres, og damen ble så støtt at hun faktisk har meldt saken til politiet. Til det så synes jeg det er å si at man bør være glad for at altså, dette med troll og tresleiver og sånn er litt på vei ut, at nye produkter kommer inn. Og man kan jo ikke akkurat klage på utførelsen her, egentlig. Og går man i skogen, så er det jo utrolig mange røtter som faktisk ligner på mannlige kjønnsorganer. Så her er det egentlig bare å dra røttene til gård, så kanskje behandle dem litt, og så maler dem rød på toppen, så har du julegavet neste år også. Bare en liten ting her, det er en lensmannsbetjent som da har fått i oppdrag av politisjefen sin å holde den for journalisten. Og til deg, lensmannsbetjent, så vil jeg si det at du står faktisk her og holder et bevis i en kriminalsak i hendene. Og da synes jeg kanskje det er litt slumset å stå og klasse på en sånn man bruker handsker da, ikke sant? Erik, er det deg?
Ja, du nevner jo dette med kriminalsaker, og det er ofte det som dominerer i media mye, altså drapssaker, vold, krig. Derfor tenkte jeg skulle presentere en liten en gladsak da, altså rett og slett folk som er ute og feirer og koser seg litt. Dette var etter forrige ukes torsdagsklubben, da var dette oppslag i Dagbladet. Feiret med pils, røyk og sex, står da over to sider i Dagbladet. Og da er det da den gjengen her, Thomas, Silje og Otto, som... Thomas ser ut som han har stukket gården med hele kaka, mens Otto som vanlig er litt mellom fornøyd, så parolen får jo være å slippe Otto litt. Ja, sexen ser vi jo for så vidt, men hvor er de andre ingrediensene henne? Vi spør Dagbladet, men la det henge der. Takk, Erik. Stig meg. Vi spent deg. Jeg så et innslag på TV2-nyheten i går om en butikksjef i Bergen, på en Rema-butikk i Bergen, som hadde funnet ut at hvis han fikk alle ansatte til å farge håret blondt, så kom omsetningen i butikken til å øke veldig. Så han sendte alle sine ansatte til frisøren for å farge håret, og flere av de måtte gå flere ganger, for de kom tilbake og fikk ikke godkjent. Så reportasjen i går handlet blant annet om meg som hadde vært der tre ganger, og enda ikke var blitt blond. Men poenget mitt er at jeg synes det får være måte på å tillegge blondiner kvaliteter de ikke har. Og jeg har aldri følt meg så støtt. Så du tar avstand fra det? Jeg tar avstand fra det, ja. Og blonde kvinner skal jobbe i kommunalsikker. Ja, egentlig, for så vidt. Jeg synes det er greit, ja, at de i kassen på Rema må bleke håret når sjefen for hele kjeden også gjør det. Ja, han hadde også gjort det. Det er rimelig. Men det han ikke hadde tenkt på, hverken når det gjaldt seg selv, for det så man jo på reportasjen i går, at han hadde fått litt ettervekst. Så det var veldig lyst på toppen, og så var det ganske mørkt inni, og det blir jo mye penger da, til frisør. Nei, det er vel ikke noe så lekkert som den der sotete fura midt i hysingen. Takk, Signe. Thomas, er det deg? Ja, nå i helgen så var det jo kongelig bryllup igjen i Nederland. Og det er jo jeg opptatt av, selvfølgelig. Og der, da er det jo som vanlig veldig mye sånn diskusjon rundt antrekket til de kongelige. Og denne gangen så fikk Märtha veldig mye skryt for valg av hatt. Vi kan se på den hatten. For så vidt en artig hatt. Men denne hatten har vi jo sett før, Silje. Hun har rappet den, og det synes jeg er litt sånn... Det har liksom ikke kommet frem, vi kan se på det. Det var ukens klipprunde. Vi skal over til eksentriske foreldre. Det er ikke lett å vokse opp med en pappa i dameklær, og det har Even Benestad laget film om. I dokumentaren Alt om min far tegner han et avslørende bilde av Norges mest kjente transvestitt, legen Espen Ester Pirelli Benestad fra Grimstad. Allerede før Norges premieren har filmen vunnet pris i utlandet, men pappa Benestad og hans seksologkone Else Almås forteller at de fikk sjokk da de så sønnens film. Signe, forstår du at menn har lyst til å gå i de samme klærne du går i? Jeg forstår jo ikke det egentlig så veldig godt, men jeg har jo vært borte i sånne før. Sist jeg traff Otto for eksempel, så var han antrukket en trang drakt, rosa pumps, blond parrykk, rød lepper. Ja. Men... ja, synes det er litt underlig, det synes jeg. Du har jo et kvinnelig alter ego. Er du ofte tårnfridd på privaten? Hvis du spør meg om jeg går i dameklær privat, så vil jeg si at det gjør jeg ikke. Det kan hende jeg tar på meg en litt lett buksedrakt når jeg klipper plenum sånn. Erik, er det mange transseksuelle i fotballmiljøet? Nei, det er det ikke, for så vidt. Men jeg synes jo, altså dette minner jo litt om dette som engelskmennene kaller a cunning plan.
Nå har vi jo morsdag på søndag, og det er rett og slett bare en greie for å få raske til seg mest mulig gaver, altså. Du bare tar på deg det som passer for anledning. Morsdag, farsdag, altså barnefordelingssaker. Det ser vi jo ofte at det er mødrene som ofte får hovedansvaret for ungene. Og hvis du da har et bredt spekter å spille på når det gjelder kjønn, så kan du for så vidt manipulere de fleste situasjoner inn i ditt spor. Det skjer i fotballmiljøet. Altså, Jon Arne Riise bruker undertøy til mora si hele tiden. Det er ikke det. Jeg sier ingenting. Ja, men, eller... Ja vel, ok. Jeg synes han... Ja, ok. Synes han Benestad er litt kylling som ikke tar skrittet fullt ut og tar operasjon, altså. Han blir lavet på hele tiden. Det kan heller være Espen Benestad litt sånn på fyraven innimellom. Det som er med han er at han klær seg liksom i det mest utfordrende dameklær. Men selv når han er Ester, så sier han at han liksom, da har han også lyst på kvinner. Altså, jeg mener, det synes jeg er helt håpløst. Altså, hvis du først skal være dame, så, altså, det er skikkelig luremus. Ja. Det sauser ut til noe jævlig. Sånn er det transvestitter, ja. Det er jo ikke noe tvil om at den eneste grunnen til at han kler seg dameklær er for å få oppmerksomhet fra menn. Og da er det jo litt størselig at den eneste mannen som tenner på Pirelli, det er jo Espen Benestad. Jeg mener det. Sånne transvestitter som ikke vil ligge med menn, det synes jeg er en ordentlig tull. Skal du først være dame, så får du stå og løpe helt ut. Sånn er det. Ja. Men Signe, fantaserer du om å gå i mannundertøy? Skikkelig makko, sånn oppunder puppene. Ja, det... Jeg har en... Nei, men jeg har faktisk en skikkelig flanells mannepysj. Med sånne knapper i... Der... Skrittet? Ja. Skrittet, sier du. Men det er mest for at den er varm da, når det er kaldt. Nemlig. Kjente foreldre kan jo være en belastning for barna dine tyn når Thomas Myhre tabber seg ut. Om de får... Tyn? Pes. Er det sånne lokale uttrykk? Blir de plaga på skolen? Ja, de gjør det. Hva er det helvede? De gjør det. Kikker de ikke på? De blir jo her da. Er det... Hvilken bydel i Stavanger er du kommet fra, ikke vet jeg? De får kjørt seg. De gjør det, men de blir herda. Og de har lært seg å ta igjen. Og vi har innført æresdrap også i vår familie. Så det tynnes ut rundt, kan du si. Eneste kjernefamilien som er ute i hardt vær for tiden. Danskene er i sjokk etter at dronning Margrethes mann, prins Henrik, rykket ut i avisen og sa at han er lei av å leve i skyggen av sin kone. Prinsgemalen sa at han føler seg upopulær og ydmyket av sin egen familie, og danske aviser mener at det går mot skilsmisse, siden prins Henrik ikke vil finne seg å stå under både kona og sønnen i rang. Burde ikke prins Henrik unne sin nærmeste familie rampelyset? Så at det ekteskapet skranter overrasker meg ikke så veldig, for han sliter jo med dette at kona, eller at dronning Margrethe kler seg i dameklær hele tiden. Men, etter alt det styret i Danmark, så var jo dansk presse, eller hele internasjonal presse, invitert på Vinslottet i Frankrike for å på en måte fotografere en lykkelig familie. Og det så jo ikke veldig mye kongelig ut, den familien der. De så ut som de var på casting til den der serien NRK som het Campingliv. De hadde liksom sånne slitte grilldresser og så litt stusselig ut. Ja. Jeg tror det var dit Jagland reiste. Altså, jeg tror han og han, prins Henrik, satt og suttret der nede på det Vinslottet og drakk vin og liksom rottet seg sammen på felt alt. Og jeg har faktisk litt bra kontakter innen det danske hoffet. Så, altså, hovedgrunnen til at han er så sur nå er at han, kronprins Fredrik, har slått han i PlayStation mange ganger de siste ukene. Så hadde jeg vært Margrethe, så jeg bare sendte han rett opp på rommet sitt. Nei, alvorlig, altså, jeg skjønner at han blir litt deppa. Altså, du er liksom 68 år og fortsatt prins, du kommer liksom ikke helt i mål. Nei. 95 år etter junior, det er... Jeg vet ikke, jeg er å havne i skyggen av henne, men å havne i skyggen av den kunsten hun produserer er jo enda mer størst det.
Men det bildet av han i den flotte hatten, har du det? Av prins Henrik, ja. Ja. Jeg tenker på når du ser den hatten der, altså, det verserer jo en del homorykter om den mannen der, og... Hvis jeg var overmiddels interessert i å avkrefte de ryktene, så hadde jeg kanskje valgt en litt annen hatt. Men det er meg vi alle har. Det var alt vi rakk om den danske kongefamilien. For sist uke så startet vi en ny spalte i programmet, der Henrik Elvestad i redaksjonen tester ulike yrker med skjult kamera. Og jeg vet at han sitter ute i teknikkbussen vår og finpusser på dagens innslag. Henrik, er du med oss? Jeg er med, Silje. Absolutt. Ja. Som du sier, jeg har sittet her i bussen og akkurat sett på dagens innslag, og det må jeg si, det er utrolig hvor dumme og stygge folk virker når de ikke vet at de blir filmet, altså. Men Henrik, du var jo veldig kjepphøy sist og viste folk på TV uten å ha fått deres tillatelse. Fikk du noen reaksjoner? Ja, det skal jeg love deg. Her har det både vært advokater og trusler om sparken og all slags vada, vet du. Det er helt... Det betyr at nordmenn er helt blottet for selvironi, altså. Men, det virker som det der å bli filmet med skjult kamera, det treffer en eller annen nerve hos folk, altså. Ja, men det er vel egentlig ganske naturlig, synes du ikke det? Nei, det synes jeg ikke, altså. Det er ikke sånn at jeg har filmet folk nakne og sitter hjemme og onanerer til dette her. Så vi snakker tross alt om lettbeint TV-underholdning. Så her er egentlig en appell å komme til det norske folk. Såpass får dere pokke meg tåle. Vi får se om det hjelper, men nå må vi vel se dagens innslag. Og så vidt jeg forstår, så har du da testet hvordan det er å sitte i kassen i en butikk. Det har jeg gjort. Jeg tilbrakte en dag i kassa på Kiwi. Ja. Da skal vi se hvordan det gikk med Henrik på Kiwi med skjult kamera. Jeg tror det er du roter bra, altså. Hva sa du? Jeg tror det er du roter bra. At jeg roter? Ja. Hva tenker du på? Jeg gjør jeg det? Vil du ha med noen kondomer, eller? Det er liksom det. Hva sa du? Nei, jeg bare vet at folk har liksom problemer med å spørre om det selv, så jeg har begynt å spørre om det, så kan folk bare riste på hodet eller nikke. Altså sånn... Du skal ikke ha. Nei, det går greit. Da ble det 235,50. Så anbefaler jeg hva om vi legger ved en sånn kylling. Jeg serverte dette her med stort hell. Kjøper i Sverige, ja. Jeg slår inn, ja. Nei, jeg skal ikke ha den. Sånn. Sånn. Du kan ikke sitte og slå noe jeg ikke skal ha. Nei. Jeg bare fikk det veldig klart på meg at du hadde veldig lyst på kylling. Jeg har ikke lyst på kylling, for jeg kjøper kylling i Sverige. Martin! Det er en som ikke liker kylling her. Jeg har ikke bedt om å bli kjøpt kylling. Han presser det på meg, jo. Du, det blir litt vrient nå, for nå har jeg slått inn totalen. Du kan jo bare ta det i jakka. Nei, hvis du samler genseren til en sånn der bag, så er det utrolig hva du får plass til. Kan betale den jævla posen der. Ja, nå føler jeg at alle er mot meg her. Nei, men hvis du hadde bedt om posen en gang, så hadde det vært jævlig greit. Skal du ha pose? Jeg skal ha to poser, det. Du skal ha to poser. Mm. Gjelder det hennes, eller er det inklusiv hennes, eller eksklusiv? Du får en pose av meg, så tar jeg en pose selv. Så du skal ha to totalt? Jeg skal ha to totalt, da. Yes, sir. Sånn. Det er ikke verre enn det. Det er ikke det. Nei. Da blir det 64 kroner. Hvilken posen har du da? Nå har jeg gjort opp deg, så da blir det litt... Ikke, det skal en pose. Nei, jeg kan jo ikke lage nytt salg nå, for nå har du gjort opp. Klart slår du en pose på meg, sier du han er pose. Nei, greit det. Bare ta en pose. Det her. Ta den. Man tar den her også, kanskje. Nei, sånn. Sånn, der. Bare ta poser. Det er ekstra også, kanskje. Her. Bare ta her. Ta tyngden din. Nei, bare ta dette her. Det er greit det. Ta alt sammen. Ikke noe problem. Du har ikke en klokke på deg, du? Fem, ja. Da er jeg ferdig for i dag, faktisk. Men du skal pakke alle de tingene opp til en annen, eller? Ja, hva du gjør, det vet jeg ikke helt, men jeg er i hvert fall ferdig for dagen. Det er det som er fordelen med meg. Det er liksom ikke snakk om overtid.
Men ellers går det bra. Ja da, ha det bra. Samene sin egen folkedag. Det er 10 år siden samene fikk sin egen dag her til lands, og i flere av de store byene ble gatebildet preget av festkledde samer, flaggheising og tilhørende joik. Ja, hvordan markerte dere dagen? Jeg markerte. Jeg jo ikke same selv, eller ja, det kan man aldri vite, men jeg tror iallfall ikke det. Men jeg synes allikevel det hyggelig å kunne markere etniske minoriteters høytidsdag her i landet, så jeg hadde, for det første hadde jeg joikakaker til middag. Og etter middag så holdt jeg en times stillhet på sofaen med et pledd over meg. Så det er hyggelig å kunne... Ja. Erik, de bildene vi så her var jo fra Stavanger. Er det en stor same-ghetto i hjembyen din? Det er det faktisk, men... Jeg har en sånn grunnleggende skepsis til hele den såkalte samebevegelsen. Du er det? Ja, nei, altså det står for meg for å være sånn lett fascistisk, hele greia. Altså, hva er det med denne uniformeringen hele veien? Våpen, glade er de jo hele gjengen. Kjører rundt på sånne tanks-substitutter med disse beltene. Og så beiter jo ned Finnmarksvidda, ikke sant? Det gjør de også, i tillegg. Og nå skal de ha alt olje som ligger utenfor. Så, altså, vi bør få... Altså, potte infiltrere dette her greiene og se hva de holder på med, rett og slett. Ikke slipper de av syne et sekund. Så sin egen stat, det blir litt søkt da, egentlig? De skal få sin egen stat? Ja, nei, de kan godt få sin egen stat. Det kan de få så vidt. En kvadratkilometer inn på Vidda, en eller annen plass. Men det... Mens vi, altså... Det er jo... De har gått blitt veldig high-tech også, da. Faktisk, dette er sant, altså. De har nå gått så langt at de sånn implanterer sånne små mikrochips i reinen. Sånn at de hele veien kan holde kontroll hvor de er nede, før slakting, med mobiltelefon. Så nå ringer de rett og slett opp reinen. Og dette, altså... For å vite, altså, hvor han er når de skal slakte. Og det var ett tilfelle i Kautokeino i forrige uke, der det var en som ringte feil nummer. Han ringte igjen, og kona ble slaktet umiddelbart. Thomas, du klarte jo ikke, eller når du var liten, så klarte du jo ikke å holde tårene tilbake når Mattis Hætta sang på TV. Er du fremdeles like opptatt av joik? Altså, joik er Norges rap. Altså, kall det gjerne uflaks. Amerikanerne, de har da Puff Daddy, og vi har Mattis Hætta. Det er litt... Signe, var det noen på L-kontoret som lakkerte neglene i samenes farger? Vi lakkerte nok neglene sånn som vi pleier å gjøre sånn stadig vekk. Men jeg tror ikke noen av oss var klar over at det var for å markere samenes nasjonaldag. Men... Man skal jo... sametruse. Ja, det var jo ikke fredag i går, så jeg fikk jo ikke undersøkt. Det var alt vi rakk om samene. Over til nytt tema. Ifølge Dagbladet er tigging god butikk om dagen. Det fikk journalist Bård Torgersen erfare da han utga seg for å være tigger i Oslo, og fikk en timelønn på 350 kroner. Torgersen ble mest overrasket over hvor gavmilde folk er, og sier at han ikke fikk en eneste negativ reaksjon i løpet av dagen sin som tigger. Pleier dere å gi penger til tiggere? Ja. Men jeg er veldig nøye på at når tiggere tigger, så er jeg veldig opptatt av at når jeg gir dem penger, at pengene da går til det de sier at pengene skal gå til. Så hvis det kommer en fyr bort til meg for eksempel og spør om jeg har 100 kroner til dop, så blir jeg med han og kjøper dop. For å unngå at han for eksempel løper av gårde og kjøper fotballkort eller betaler husene. Det er til at jeg venter da han satt skuddet, bare for å være helt sikker på at han ikke selger dopen etter at jeg har snudd ryggen til. Jeg synes det er så mye dobbeltmoral når det liksom gjelder å hjelpe gatas løse fugler. Hvis du gir penger til en tigger da, så blir du liksom hauset opp som en sånn barmhjertig samaritan, mens hvis du gir penger til en hore, så får du spraye ned bilen din. Det føler jeg litt sånn urettferdig da. Signe, som vestlending så skiller vel ikke du deg så lett av med myntene dine?
Nei, jeg synes faktisk det er helt grusomt å gi bort penger. Så det gjør jeg helst ikke. Selv ikke når du vet at veldig mange, hovedmengden av de som tigger på gata stort sett er nordlendinger og vestlendinger. Vi vet jo veldig godt at Signe ruger på... Noe som heter solidaritet, liksom. Ja, ja, men det gjør jo enda mindre morsomt å gi det til dem. Ja. Signe ruger skikkelig på pengesekken. Vi vet jo det. Nå har det jo akkurat vært lønnsforhandlinger i el, og de gikk jo akkurat sånn som vi hadde håpet hjemme hos oss. For å si det på den måten. Vi var jo på vei med en liten en, men det måtte vi bare stoppe. Økonomisk rom for det. Journalisten satt i bakken, nei, satt og tittet i bakken noen timer og tjente fett på det. Erik, det er vel omtrent som å være keepertrener? Det er to sider av samme sak, egentlig. Og lønner er vel ikke helt sammenlignbar. Jeg må si at det var ganske rått, dette her. Men Otto, altså, du sier at du er opptatt av at du skal liksom gå til den saken som... Som han sier skal gå til, ja. Hvis du gir, det står liksom, hjelp meg med en kopp kaffe eller noe sånt, hvis du gir en, ja, litt raus, så tar jeg et par 300 kroner da. Altså, følger du han på kafé og tvinger han til å drikke kaffe på 300 kroner? Jeg er det sånn du dyrker? Jeg har hørt meg med 500 kroner til billett hjem og sånt, for jeg vil ut av dette helvete her i hovedstaden og sånt. Så da blir jeg med på togbillettkontoret. Du står og venter han til toget suser av gårde, altså. Vi må dessverre runde av torsdagsklubben i dag, men på slutten så har Otto bedt om å få si noen ord, og det er ikke noe sang denne gangen. Nei, altså jeg har litt på hjertet, for nå har jo innvandrerne fått veldig mye oppmerksomhet i media i det siste. Og i den anledning så har jeg lyst til å si et par ord til dere muslimske innvandrermenn som sitter hjemme i stua nå og småfiser foran TV-en. Mens dere med den største selvfølge forsyner dere grovt av dette helnorske TV-programmet. Kan dere vennligst jekke opp turbanen ørlite grann, sånn at øra kommer fri, for dette må dere høre. Nå er det på tide at dere tør å slippe kona alene ned i vaskekjelleren uten slør, og skulle hun være så uheldig at hun blir en halvtime forsinket på grunn av at det er kø ved tørketrommelen, så synes jeg likevel at hun skal få leve ut uka. Så langt har vi kommet nå. Og til dere muslimske innvandrerfedre som låser inn de gifteklare døtrene deres fordi dere er redde for at vi nordmenn skal klå på dem mens dere venter på de rykende ferske flyborne fetterne fra Karachi. Hvor i helvete har dere det fra at vi nordmenn er interessert i å klå på damene deres? Ok, enkelte av oss syns kanskje at det kan friste med en kone som lydig legger seg i kurven sin under kjøkkenbordet når hun er ferdig med oppvasken. Men ha én ting klinkende klart, da. Vi nordmenn tenner ikke på burka og bart. Til slutt så vil jeg si til alle dere som er mørke i huden, vi stoler faen ikke på dere. Hvis dere skal ha et snev av håp om å gjenreise den tilliten som nå ligger totalt i ruiner, så kan dere jo begynne med å komme dere opp i rådhustårnet litt svingende fort hele gjengen og rope ut derfra, høyt og tydelig, så alle hører det, at dere tar fullstendig avstand fra æresdrap, tvangsekteskap, omskjæring, hundedrap, narkotika, steining, konebrenning, piratdrosjevirksomhet, bridgevold, bloddoping og trippeldrap. Og kanskje det er på tide å bytte ut 11. september med 17. mai også? Jeg tror det! Og først da skal vi vurdere om dere fortjener en plass her hos oss. Takk. Da er det slutt for Torsdagsklubben. Takk til Signe og Erik. På grunn av TV2s OL-sendinger er ikke vi på plass før om 3 uker, men vi ses da. Jeg vil ha mer erotikk i sporten. Hei, det er Ari Behn. Jeg lurte på hvorfor det hadde så utrolig litt om meg den gangen. Jeg trodde jeg liksom skulle speile mediebildet, men... Hei, det er Bjørn Eidsvåg som ringer. Nå sitter jeg her i dametrusa og gjett hva jeg gjør. Jeg onanerer!